Nobelprisvinner i fysikk, Ivar Giæver fra USA. Velkommen hit. Takk for det. På sommerferie. Først, hva CO2? Ja, CO2 en gass som det veldig lite av i atmosfæren. Det kanskje det 400 part per million. Og den den aller viktigste gassen vi har, for uten CO2 så hadde det ikke vært noe liv på jorden. Fordi det føde for plantene, vi. Føde for plantene, og vi for kort spiser plantene, ikke sant? Kan vi se CO2? Er det som en skygge som kommer opp? Nei, jeg kan ikke se CO2. Så, og det veldig lite, men det veldig, veldig viktig. Og det, du får CO2 hvis du brenner noe som har carbon i seg, sånn som olje og gass og kull. Men det forurensing? Nej, det det ikke. Kull og gass forurensing? Nej, det ikke det. Det kanskje forurensing, for kull har masse kull. Hvis du brenner kull, så får du mer uranium enn det kommer fra et atomkraftverk, som ganske rart. Men vi snakker jo om CO2. Og det ikke forurensing. CO2 absolutt viktig for, for alle oss på jorden. Dette veldig viktig at du hjelper oss å skille mellom det som angivelig da, farlig for klima på den ene siden, og farlig for miljø. Og ja. CO2 det vi puster ut, så det gir seg selv ikke så farlig. Nei, altså vi puster ut rundt regnet en kilo CO2 hver dag. Og da blir det 300-400 kilo i år, eller kanskje 40 tonn. I livet. Og så vet du at de fleste av oss liksom enige om at CO2 påvirker klima. Det har vi forstått. Det i hvert fall det vi tror nå. Sure. Ikke sant? Du har sett på tallene. Du har sett hvordan de siste 18 årene så har temperaturmålingene, slik målingene i hvert fall, ja. Ligger flatt. Ja. CO2-utslippene går opp. Ja. Som vitenskapsmann, hva trekker du som konklusjon av det? At teorien feil. Det veldig enkelt. Hvis du gjør fysikk, og du har en fin teori som du elsker kanskje, og så gjør du eksperimenter, så passer ikke det, teorien. Da kan du gjøre en av to ting. Du kan forsøke å gjøre, kanskje har du gjort noe galt, men som regel må du kaste teorien, for det passer ikke med eksperimentene. Og eksperimentene her nå har temperaturmålinger, og de skal jo være i hvert fall noenlunde riktig, og CO2-målingen er jo helt sikkert riktig, og det passer ikke sammen. Og da må du da kaste teorien. Du må ikke binde, en fysiker kan ikke binde seg til en teori hvis eksperimentene ikke passer. Men når det store flertallet er enige med at dette er en glittrende teori, hva gjør vi da? Det spiller ingen rolle om det er stort flertall eller ikke, for vitenskap er ikke demokrati. Vitenskap er det rett eller galt? Og hvis ikke eksperimenten passer med teorien, så er det galt. Han sier det naturlige svingninger. Ja, men altså, hvis det naturlige svingninger, hvorfor er alle de klimaforskene sier at temperaturen skal gå opp da? Vi har holdt på med det her i 18 år. Jeg ble interessert i klima i 2008, og da sa folk at på 2016 skulle det være 1 grad høyere. Og det er jo ikke det da. Giæver, hva tenker du? Nej, jeg tenker at det er masse unnskyldninger da, som alle sammen har når de snakker om klima. Og ja, som jeg har sagt det før i dag, at jeg tror ikke at folk kan måle temperaturen på jorden. Ja, måle, du kommer med en mindre enn 1 grad når du skal ta gjennomsnittstemperaturen på jorden for et helt år, på hele jorden. Og det er helt umulig å gjøre det. Men de som gjør det da, de tror jo på disse målingene sine. Og hvis de tror på målingene sine, så må de jo finne ut at siden CO2 har gått opp, og temperaturen har ikke gått opp, så kan CO2 i hvert fall ikke være veldig viktig. Men ifølge klimaforskeren så er det CO2 den viktigste delen av klima. Vanndamp for eksempel er mye, mye viktigere. Det er mye mer vanndamp, og det er mye, mye, mye større klimagass enn CO2. Giæver, du er en erfaren forsker, kjenner mange forskermiljøer. Ligger det et insentiv til å bekrefte det vi tror er riktig? Altså de som har sagt noe, ikke sant? De vil jo ikke innrømme at de har gjort feil. Det er veldig vanskelig for folk å si at det er ikke riktig, hvis du har sagt at det var riktig, ikke sant? Spesielt takk til deg, Ivar Giæver, for at du ville komme og bli med oss. Jeg sitter med noen klipp her fra 75-74 Times, New York Times og Newsweek som forteller at det er en klimakrise fordi det blir kaldere.